førstemann uti. Stopp. Hvorfor det? Vi må jo ta løpefart. Klar, ferdig. Gå! Dette er livet. Ja, hvor langt har vi kommet da? Jeg tror det var til 6. kapittel. Ja, Nå skal jeg fortelle deg om noe som har vært en hemmelighet helt frem til nå. engelsktimen kommer nok. Min pappa hadde en sykdom som gjorde at han drakk for mye alkohol. Og når pappa drakk for mye alkohol, da ble han full. Da ble han skikkelig full. Ingen likte pappa når han drakk. Hverken mamma, eller broren min. For jeg må dra av sted til Klungerdalen. Skal vi gi oss for i kveld? Ja, ok, men da må du lese mer for meg i morgen. Ja, det er klart jeg skal. Men nå må vi legge oss. Du ligger her litt, så kan jeg bære deg inn på rom når du har sovnet. Ok, men nå må vi sove. God natt da. God natt, pappa. Å være full kan kanskje bety at man har drikket veldig mye av noen sånne stoffer som egentlig ikke er så veldig bra. Jeg tror at når man drikker alkohol, så knudrer det litt med sansene dine og sånn. Så for eksempel så kan det hende at du ikke er like fornuftig som du pleier å være. Jeg tror ikke at det finnes positive ting med alkohol. Det er et rusmiddel som ikke er bra for deg. Det går an å drikke alkohol uten å bli full, men hvis du drikker mange, kan du bli full, men ikke alltid. Da er det noen som kan drikke 15 øl uten å bli full, og noen som skal drikke liksom 3 og så blir plutselig kjempefull. Altså, mange reagerer forskjellig på alkohol, og hvis man blir fulle, så får man for mye alkohol. Og en pappa som drikker kan sammenlignes med en pappa som kler seg ut som en klovn, som ingen liker. Det første jeg gjør når pappa har parkert bak låven, er å sjekke om han er hjemme. Jeg starter med stua. Hvis han ikke ligger på sofaen, så er det et godt tegn. For da har han nok gått og lagt seg. Eller har han det? Jo, nå lukter jeg det. Og nå er jeg helt sikker. Det lukter pappa når han er full. Når pappa drikker, så ligger han ikke på soveværelset sammen med mamma. Da bruker han gjesteværelset, og der sover han til han våkner. Når pappa drikker, blir han en klovn. En klovn som ingen liker og kan fordra. Pappa, han tror han er flink til å gjemme flaskene, men det er han ikke. For han bruker de samme dumme gjemmestedene hver gang.
så pleide jeg å knuse alle flaskene som jeg fant. Men det har jeg nesten sluttet med. Nå sjekker jeg bare om flaskene er fulle, eller om de begynner å bli tomme. Her inne finner jeg alltid mange flasker. Pappa sier til oss at han skal ut i vedskjulet for å jobbe med veden. Men det han egentlig gjør, er at han sitter her ute alene og drikker. En gang kom jeg inn her, da han hadde flaska helt opp til munnen. Øynene våre traff hverandre, så han så at jeg så ham. Yes, tenkte jeg. Nå tok jeg ham på fersken. Nå må han innrømme det, at han drikker. Men han gjorde aldri det. Han gjemte bare flasken bak ryggen og snakket til meg som ingenting hadde skjedd. Da ble jeg veldig lei meg og gikk ut igjen. Jeg tror at mange voksne liker alkohol fordi det er en ekstra smakstilsetning i liksom det som vanligvis hadde vært liksom druesaft. Da. Når man tilsetter alkohol, så blir det jo vin, og da blir det jo noe litt annet. Ja, jeg har sett mamma og pappa ha drikke alkohol og sånn, som vin litt. De bruker det kanskje noen ganger hvis de skal kose seg noen ganger, eller hvis de er kanskje på fest, så tar de kanskje litt. Jeg synes ikke det er så veldig bra, men det er jo greit å drikke litt grann. Men ikke så ofte, liksom. Altså, de drikker for eksempel på middager, som er liksom viktige, eller liksom feiringer og sånn. Så drikker de jo øl og vin og sånn. Men da drikker de ikke nok til å bli fulle. Så det er liksom, da drikker de fordi de har lyst på det, og det smaker godt. Bendik, Hva? hva slags fugl kan fjerne all snøen foran innkjørselen vår? Hva mener du egentlig med det? Hva slags fugl, når det snør, kan fjerne all snøen foran garasjen? Jeg vet ikke. En måke, så klart. Den hadde du ikke hørt før her. Ja, for du har lyst til å kjøre, ikke sant? Ja! Hopp inn, kompis. Er du klar? Da trykker vi inn kløtsjen, og så vrir du om nøkkelen. Her kom de også, ja. Helt inn der, ja. Bra. Så drar du kløtsjen, slipper du kløtsjen forsiktig ut mens du gasser. Sånn, ja. Inn med kløtsjen. Forsiktig ut med kløtsjen. Ja, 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 ja! Se det!
Men husk å se fram, så kjører vi. Sånn, ja, sånn, ja, sånn, ja. Det er bra, det er bra, bra. Vi klarte det, nå kjører du jo. Pappa, hva spiser man mest av i militæret? I militæret? Ja, hva spiser de mest der? Jeg vet ikke helt. Det må nok hjelpe meg litt med. Granatepler! Selvfølgelig. I går skjedde det igjen. Nei. I går var pappa så full at han nesten ikke kunne puste. Mamma, du må komme. Har du latt sønnen din kjøre deg hjem i fylla? Hei! Hallo! Du skulle skamme deg. Skamme deg, det er det du skulle. Tenk hvis noen hadde sett dere. Tenk hvis politiet hadde sett dere. Hei! Ditt svin! Svin, hva er det du er? Et ekte, skitten fyllesvin! Som ikke kan tenke på noen andre enn deg selv. Et egoistisk fyllesvin! Nå skulle jeg bare kunne dekke deg igjen. Sånn. Kom igjen. Nå skal vi legge oss. Det var en gang jeg skulle kjøre hjem fra en sånn fest eller noe sånt, så jeg en full mann, veldig full mann som gikk over gata. Han kunne nesten ikke gå. Hvis mamma og pappa hadde vært skikkelig full, så hadde jeg vært kanskje litt redd og visste ikke helt hva jeg skulle gjøre. Fordi da hadde jeg ikke vært trygg på de helt, fordi da hadde de gått rundt og vært helt vimsete og ikke passet like mye på meg som de egentlig skal når de ikke er fulle. Det er jo ikke opp til meg, men de kan jo velge å gjøre det. Men hvis de har barn, så er det kanskje litt dummere å gjøre det. Fordi barna blir lei seg, og de føler seg kanskje ikke helt trygge. Da hadde jeg blitt litt redd og da ville jeg gått vekk. Fordi kanskje de vil gjøre vold mot deg. Hvis mamma og pappa hadde drikket litt mye, ja, kanskje litt lei meg. Skuffende. Fordi at det skal ikke være sånn. Voksne kan ikke drikke for mye foran barn. Dagen etter at pappa måtte sove ute, lata vi som ingenting. Mamma var i perlehumør, det samme var pappa, jeg og broren min.
Vil du ha eggene stekt på begge sider, kjære? Ja, takk. Begge sider er bra. Ja. Hei, mamma. Hei, vennen min. Når noen i en familie drikker for mye alkohol, Hei, pappa. da er det ikke bare den som drikker som har en sykdom eller et problem. Morgen, du. Sovet godt? Ja, veldig. Da har hele familien et problem. Kaffe? Ja, takk. Og hjemme hos oss ble vi eksperter på å late som om vi hadde det bra, selv om vi egentlig ikke hadde det. Dere gutter, hva har dere lyst på? Rennende plomme eller stekt på begge sider? Jeg tror de drikker det fordi kanskje de har smakt på det en gang, så har de blitt litt hekta på det, og så bare vil de drikke det. Jeg vet ikke. Jeg har brukt dumt, redd, utrygg, flau og irritert. Jo, jeg tror de voksne bruker alkohol for å føle seg bedre. Kanskje det er lettere å snakke med folk du ikke er like lett å snakke med før du har drikt alkohol, da. Jeg er cringe, snål og nysgjerrig. Cringe betyr flau, får sånn følelse, det vil jeg ikke. Det er irriterende. Fordi jeg synes at det er irriterende at voksne drikker alkohol. Jeg har tatt teit, redd og dritt. Det er jo dritt at noen er fulle, fordi det er jo negativt, synes jeg. Jeg skrev til redd, rart, irriterende, flau og presset. For det er sånn jeg kunne ha følt meg hvis foreldrene mine hadde drukket for mye alkohol. Jeg har skrevet fanget, flau, rart, presset, redd og likegyldig. Fordi man er liksom fanget i situasjonen, og man vet ikke helt hvordan man skal komme seg løs fra den og komme seg ut av den. Sånn, ja. Nå begynner du å få dreisen på deg. Syns du? Ja. Kjører du som en prest? Min pappa klarte aldri å slutte å drikke. Jeg tror at han forsøkte, og at han egentlig ville, men han klarte det bare ikke. Min pappa var verdens beste pappa når han ikke var full, og verdens verste når han var full. Å ha det sånn er slitsomt. Hvis du har det litt sånn som jeg hadde det når jeg var liten, da er det viktig for familien å få hjelp. Å få hjelp starter med å si ifra. Si ifra til en lærer, helsesøster eller en annen voksen som du stoler på.